Kanskje dere har lyst til å høre den lille Honda snefresesangen jeg har laget. Jeg er så glad i sne, når vi kan kaste det av sted. Med min lille fine Honda gjør vi det. På 1, 2, 3, kjør på Honda! Ja, det er gutt. Det er bare å kaste deg over det der. Mannskitt. Ikke ha på hverandre.